Hei. God morgen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. I dag jeg på vlogg... Nei, hvilken vlogg jeg på, jenter? Jeg tror ikke 83. 87. Jeg er på vlogg 100 snart. Ja. Men ja, det er en ny dag. Det er mandag. Og som dere så, så starter vi nå med å ha en engelsk skriveøkt. En halv time med skriving, det er en deilig start på mandagen. Men nå skal vi ha naturfag. Hva er det vi skal ha naturfag? Åh, vi har sånn jævlig kjedelig tag. Jeg vet seriøst ikke hva vi har engang. Har ikke følt med noe. Og så har vi matte og norsk. Dom, du må følge med i timene, Thea. Thea. Ja, du må følge med. Åh, det var bra vinkel. Ja, ja. Nei, nå skal vi inn igjen og ha naturfag. Two-face looking ass, bitch ass. Er du død? Hæ? Er du død? Ja, på innsiden så. Ja, Martin. Ja. Å, herregud, kjønn her da. Hei, Thea. Thea. Hei, åh! Nikolai. Hei, Maria. Vi har nå hatt et elevrådsmøte, som vi kan si rett. Klokken er så mye sånn, vi skal ha matte. Du oppdager ikke mobilen en gang. Klokken er nå 11.50, jeg fikk en ikke opp, så 11.59. Jeg så den på deg opp. Ja, du så den, ja, uansett. Ja. Hei, sånn hjertelig og velkommen til folkens. Og i dagens video skal vi gi Casey Neistat. Henning Neistat. Lag en sånn høy lyd, sånn ekkel lyd. Du må slutte å filme. Ha det, Thea! Thea! Ha det! Nå befinner jeg meg i Oslo, som du sikkert har sett, og jeg er for et øyeblikk på Jernbanetorget, for jeg skal møte Helena Werp, en annen drittkul YouTuber, sjekk den ut nedenfor. Men jeg har nå vært på Grunnløkka for å ha en lydinnspilling til Finne og meg. Men hei, la oss prøve å finne Helena. Du er på vei til din mikrofon, ikke sant? Ja. Det er fordi du vet den. Hva med den her? Den er veldig fin, ikke sant? Den er perfekt! Vent da. Åja, den var såpass dyr. Går. Ja. Ja, ok. Ja. Hei, Lena. Hvor er vi nå? Hva heter det stedet der? Jeg husker ikke, hva heter det? Pent mel. Rent mel.
Rent mel. Rent, så close. Og nå har vi bestilt oss en rent melpizza. Rent melpizza. Den heter rent mel. Det er rett og slett tomatsaus og ost. Den var veldig god. Ja, det var. Ja. Så nå skal vi kose oss med den her, og hvis vi ikke blir mest, så sikker vi på Subway. So expensive. Yes, very expensive. Er du klar for deg? 15 meter. Det var skittig dårlig. En til en gang. Hvor landet den? Yo! Siden dere så meg, så var jeg i Oslo. Nå er jeg hjemme. Jeg er ikke med Helena lenger. Jeg har kommet meg hjem, og jeg er sliten. Vi var og spiste på Subway. Vi var og spiste på... Jeg vet ikke hva det stedet heter. Det husker sikkert bare meg. Uansett, nå har jeg vært her. Jeg er hjemme. Klokken er 7:30. Jeg merker at det er chill å være hjemme. Det var en lang dag, men det var en veldig hyggelig dag da. Ja, i hvert fall hjemme. Hei, Matt. Hæ? Yo! Hva? Jo, hva er det jeg ser for noe? Yeah, the vlog's back. Hva i vaffel? Hæ? Er det riktig? Hva? Mamma! Casey Neistat har begynt med vloggen igjen. Hæ? Casey Neistat har begynt med vloggen igjen. Oi! Ah! Folkens, dette er et historisk øyeblikk. Etter å ha sett på Casey Neistat i 2 år, og liksom at han har vært borte nå i 4 måneder fra vloggingen, etter å ha sett på han hver dag så lenge, det var helt jævlig da han avslutta. Men å se at han nå er tilbake... Jo... Ok, vet du hva? Det her er helt sjukt. Ok, så la oss snakke litt. Casey Neistat har alltid vært min største inspirasjon. Han var den som inspirerte meg til å starte en vlogg der. Se nå. Altså, jeg har følt med på daily-vloggere som Ron Atwood, Casey Neistat, Logan Paul. Og det har gitt meg så syndsykt mye motivasjon. Til å endelig begynne det selv. Altså, da begynte jeg vloggingen min. Da hadde han akkurat sluttet, tror jeg. Men jo, det er helt sykt at han har begynt igjen. Det er sånn, det er som en julegave for meg, liksom. Ja, uansett. Efter at jeg er tilbake, Casey. Nå er jeg også en daily vlogger, så hit me up, da. Så kan vi... Nei. En dag, da. Det er drømmen. Gjør å call-up med Casey Neistat. Fy faen. Ja, jeg får fortsette å jobbe. Men ok, folkens. Klokken er... Og jeg tenkte at jeg skulle bli raskt ferdig med vloggen i dag. For en dags skyld så skal jeg faktisk begynne å redigere vloggen før klokken er 10 eller 11. Dette er egentlig fordi at jeg har lyst til å bare ha en litt sånn chill kveld egentlig. Ikke stresse med vloggen eller noe sånt, bare bli ferdig. Så folkens, tusen hjertelig takk for at dere så på dagens vlogg. Jeg håper jeg likte den, og jeg håper at dere kommer tilbake igjen i morgen. Og hvis jeg likte den, så skal jeg gi en tommel opp. Eller hvis jeg ikke likte den, så... Da skal jeg gi en tommel opp for det, og så fortell meg hvorfor dere ikke likte den. Ok, altså. Vi ses igjen i morgen, folkens. Husk å kommentere Q&A-spørsmål, eller si følelse på bildet. Så skal vi ta en notification shout etter morgen. Uansett, ha det en fin dag. Vi ses igjen allerede i morgen, folkens. Klokken, ja, når skal vi se i morgen? 15.00 som vanlig. Heftig. Hver dag klokken 15.00, folkens. Vi ses igjen i morgen. High five.